Ulike yrker har ulik lønnsnivå. Yrker med høy lønn krever ofte lang utdannelse. De fleste må låne penger mens de studerer, som de må betale tilbake senere. Til gjengjeld tjener ofte de med lang utdannelse mer per år når de begynner å jobbe, men de har gått glipp av mye lønn de årene de har vært student. Hva har dette å si for inntekten gjennom hele livet? Hvis en tar videregående opplæring for yrkesfag, har man oftest lite eller ingen lån. Faktisk kan en ha inntekt allerede under læretiden. Og en kan begynne å tjene penger raskt hvis en får seg jobb. De fleste som tar høyere utdanning etter videregående opplæring, tar opp studielån som må betales tilbake med renter. Og det tar lengre tid før en kan begynne i jobb. Allikevel vil lønnen ofte være høyere, slik at en over tid får høyere inntekt per år. Når vi ser på hele livsløpet, kan vi legge sammen all inntekt og trekke fra studielån og renter. Summen gjennom alle årene blir da den samlet livsløpsinntekten. I dette tilfellet ser vi at elektrofag fra videregående faktisk gir litt høyere samlet inntekt gjennom livet enn en mastergrad i samfunnsvitenskap. Men mange av de som bruker noen år av livet sitt på høyere utdanning ser ut til å tjene på dette i det lange løp. I gjennomsnitt tjener en 3% mer i løpet av livet for hvert år med utdanning. Men det store forskjeller imellom ulike næringer og sektorer. Og selv om to utdanninger har lik lengde, kan de gi ulike inntekter. På utdanning.no så finner du mer om utdanninger og lønn.